Det er jo selvfølgelig en god ting. Nå har jeg ikke tall på det, men det er jo selvfølgelig homofile som er kristne, som har en drøm om å gifte seg i kirka. Jeg har selv vært der. Og det er bra at de får muligheten, og ikke blir utestengt. En åpenhet har vært mye kritikk mot kirka på grunn av dette her med homofili, at en skal liksom stenge ut i deg. Og da er jeg jo ikke sikker på om jeg ender opp med mann eller kvinne. Men uansett så er jo drømmen å stå hvit brud i kirka. Altså, jeg er døpt og konfirmert der, og jeg vil gjerne på en måte fortsette den tilhørigheten til kirka da. Så ja, for min del så er det kjempeviktig. Det tror jeg det er for mange andre.